Da trenger vi kanskje ikke å steke dem heller da, for det jo bare bortkastet. De steker seg jo selv i munnen, gjør det ikke det? Dust. Hm? Nå det dust. Hva sa du? Du lager altså store saker av ting. Nei, jeg lager ikke spesielt store saker av ting. Det eneste jeg lager en... Har du reagert på det? Ok, vi kan gjøre som dere vil. Vi gjør det på deres måte og sier at greit, Rino trekker seg fra nissene på loven. Fint, det ikke noe problem. Nei, jeg tar det ikke sånn. Jeg bare merker at det ikke rom for at jeg her mer. Og da vil jeg ikke være mer. Så jeg trekker meg. Ha en skikkelig god jul da. God jul da. Nå må du ta deg sammen. Helvete, hva som gikk av han. Rino! Rino! Jeg hadde tilspisset seg med Rino i dag. Åh, Gud, jeg har så vondt av den gutten. Tenk, han oppvokst uten et hår på kroppen. Han har vel antagelig ikke noe hår neden til heller, da. Åh, Gud, så fjelt. Reglene sier at det den som først røk ut av loven som skal få komme tilbake. Det vil si Bent Leikvoll fra Sørum. Ja, det fortsatt Bent Leikvoll fra Sørum, 35 år. Og trenger egentlig som portrett hver gang jeg skal inn. Der har vi det strengt tatt fra før, kanskje. Hello, ladies and gangsters. Det begynner nesten å bli det pinlig dette her nå. We are the champions. We are the champions. Hei. Yes. Hei. Du tilbake? Ja, faktisk. Det var Bodil som overtalte meg til å bli litt til, fordi hun påstod at dere var innstilt på å endre litt innstilling og adferd, og det tenkte jeg skulle være såpass raus å gi dere den sjansen. Nei, faen. Da jo bare på hu og ræv og ut igjen for meg, eller? Ikke... Er det? Skal jeg ut igjen da, eller hvordan det? Ettersom Rino ombestemte seg i siste liten, så blir reserven Bent nødt til å forlate laget. Jeg skjønner ikke hvorfor du spør meg om akkurat det. Nei, hvorfor blir du så overrasket? Det jo sånne ting man snakker om her inne. Jeg prøver jo bare å inkludere deg, liksom. Jeg skjønner ikke hvorfor du påstår at jeg blir overrasket heller, for jeg bare spør deg et spørsmål. Du fikk jo helt bakoversveis når jeg spurte nå. Som om det liksom helt rart å spørre om det. Hva mener du om at jeg har fått bakoversveis? Skjønner du ikke? Det en metafor på at man blir paff eller overrasket. Bakoversveis å bli overrasket. Ja. Yes. Det jo veldig logisk. I gråskjeggleieren må alle til lusevask etter at det klart at det har bruttet lus blant gråskjeggnissene. Det jo nærliggende å tro at det du som har investert stedet her med lus, vet du. Du jo strengt tatt immun mot lus. Og her har vi pepperkake. Hva faen det her for noe? Hva i helvete? Det faen meg knust i her da. Alle pepperkakene er knust. Det er faen meg Rino, vet du, som har vært på ferie. Herregud, altså, skalla folk, det er faen meg spennende og gjerne, vet du. Ja, Rino viser seg å være akkurat den syke jæveren som vi aldri trodde han var. Han har nå tatt og knust alle pepperkakene på oss. Og vi har faktisk kakeinspeksjon i morgen. Ja. Jeg kommer til å grisebanke han om jeg møter han igjen. Det jeg mener er at jeg har muligens blitt smelt på tjukka sånn at vi skal ha barn. Altså, at det fy faen. Dette altså, gutt eller jente, eller? Det hva vi har... Ettersom Bodil tok med seg Hilmar da hun forlot loven i går, må gråskjeggnissene få inn en reserve. Nei, vær så snill, ja. Nå har jeg dritt meg nok i det programmet deres, altså. Nå har jeg ikke noe lyst til å være med på dette her. De knivgreiene, det morsomt, altså. Det klokk, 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 klokk. Ja. Kan du ta det nå? Og jeg skal fortelle deg en hemmelighet da, fra ting jeg så på TV. Hva er det? Har du kniven da? Kjør på! Kjør på! Si da, hva er det? Hmm? Hva er det?
Ja, men kom igjen da. Det er fortsatt. Nå ta den sånn fortsatt du pleier da. Kom igjen da. Fortsatt. Hva er det da? Fortsatt. Kjør på. Nå må du si det da. Kjør på. Kjør på. Si da. Kom igjen. Ta må kvinne pule bak din rygg da. Hæ? Au! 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 Fy faen! Er det vondt eller? Fy faen! Au! Skjærte du eller? Er det vondt eller? Hæ? Jeg har akkurat fått høre nå at Tom og Kine har... At Tom og... Tom og Kine... Det er egentlig røykeforbud der, men det driter jeg akkurat nå. Jeg røyker hvor jeg vil og når jeg vil. Det brenner i skjegget! Au! Ligg deg ned! Det hjalp, vet du. Bare driv med å se på deg selv, altså! Bare driv med noe! Det var jo for å slokke, jo. Siven, få se på deg. Hvor har du ha brent den? Hvor har du ha brent den, Siven? Bent, du har jo hatt din første dag som hvitsjekkenisten i dag. Ja. Hvordan føles det? Ja, det har vært helt, helt topp det, altså. Det må jeg si. Helt, altså maks, virkelig. Det har vært altså, veldig ordentlig til folk og blitt mottatt ordentlig godt, synes jeg. Så... Og Bent. Og det betyr at det er du, Bent, som må forlate loven i kveld. Ja, ja, så du er... Du er fra Pakistan, kanskje du, eller...? Ja, eller foreldrene mine er fra Pakistan. Jeg, ja. Jeg er fra Nordsjøland. Jeg ligger ikke i utkant av sentrum. Akkurat så spennende. Ikke bare slutt. Ja. Mm. Ja, for jeg synes du snakker veldig bra norsk til å være fra Nordsjøland. Eller... til å være sort, mener jeg. Eller, Steven her, han er sykkelbud. Å, ja. Ja, er det gøy? Ja, moro det. Ja. Du jobber... Eller, hva gjør du? Jeg er politiker. Jeg sitter i bystyret for Høyre. Gjør du det? Ja, ja. Ja vel. Veldig gøy. Ja, akkurat, ja. Ja, det er noe annet enn å selge kebab. Jeg vil ikke på en måte nå påberope meg sånn lederskap her nå, men jeg bare tenkte å gruppere litt. Hei, Tom. Hei. Det blir Kine. Nå er enighet. Kine skal ut i kveld. Kine? Hun skal ut? Ja. Ja, det er en god idé. Så den som ikke stemmer henne går neste. Ok? Da er det klart over det. Den som ikke stemmer Kine, den går neste. Nå har jeg på en ganske snedig måte greid å manipulere oss dit hen at vi skal stemme med Kine. Og det var jo egentlig som svarte satana, for hun er jo den desidert fineste dama her på loven. Hva faen er det? Penner er penner? Tusjer. Vet du hva? Det er kalligrafisett. At det var? Kalligrafisett. Gå og kjøpe kalligrafisett til meg når du er liksom ute og handler. En time. Tina Turner. Ja. Og folk får kassettholder, jeg mener, hva er det for noe piss, da? Tom, nå, altså, bare tenk på at det er ikke, det viktigste er ikke hva man får, men at han har tross alt vært ute og kjøpt noe til oss, jeg tror det er tanken som teller. Men da er det ikke flere gaver. Jeg tuller ikke noe, faktisk. Jeg glemte, Asbjørn, jeg beklager. Er det mange som ikke har fått det, eller er det... Dere har fått alle andre, har dere ikke? Ja. Så har jeg av og til så er det sånn 10-kroners marked hvor du får 10 kroner så får du 12 fiskepinner. Er det grunn til at det er så billig? Ja, for det er på tilbud. Så er det sånn... Jeg gjorde meg mest mulig glad. Og som belønning for innsatsen får deltakerne rødvin i gløggen for resten av oppholdet i loven. Jeg ringer for å fortelle at du skal bli bestemor. Ja, nei, jeg skal ikke bli bestemor. Jeg er jo gutt, jeg er mann. Jeg skal bli far, og da skal du bli bestemor. For jeg er sønnen din. Jeg er sønnen din, ja. Asbjørn. Ja. Ja, det er godt mulig smelt på sjokka her. Ja. Ha det. Vi har fått lov til å ringe hjem. Ja, det er helt topp. Et tellus i nærheten. Kan du faen... Kan ikke du faen bort i røret? Tellus, det er pappa. Tellus, sitt. Ha det gått tur i dag.
Har vi gått tur I dag til? Hvordan avføringen hans? Du skal ikke mate med kott og rett bein, og det... Vi var jo noen hjemme, men... det var en kar jeg ikke kjente, men... det kan jo ha vært så mange. Steven, hvordan synes du det var å ringe hjem? Var det sterkt? Nei. Jeg satt fast I pip. Og så brant jeg meg I kjegget. Jeg fikk flumme. Mm.